til innbyggere, fritidsbeboere og ansatte i Sigdal kommune. Det har nå gått 3 uker siden myndighetene iverksatte de strengeste restriksjoner her i landet i fredstid. Det er en helt spesiell tid vi er inne i, nærmest en unntakstilstand grunnet koronaviruset. Dette har påvirket oss på måter de færreste av oss noen gang har opplevd før. Vi kjenner på at livet våre blir berørt på en eller annen måte, og fratar oss friheten vi til vanlig tar for gitt. Myndighetene pålegger oss retningslinjer som kan kjennes vanskelig i vårt lille hjørne av verden. Vi får ikke besøk dem vi er glad i på samme måte som før. Mange kan føle seg ensomme, og jeg oppfordrer alle til å ta ekstra godt vare på hverandre i denne tida. Myndighetene har tatt vanskelig, men helt nødvendige valg med å stenge ned skoler og barnehager. Reiselivet vårt ble stengt ned rett før den mest folksomme, inntektsbringende og lønnsomme tida for bransjen. All honnør for lojaliteten til den nasjonale dugnaden fra reiselivsaktørene og våre fritidsbeboere. Vi i Sigdal er helt avhengig av våre fritidsbeboere. Takk for at dere tar oppfordringen om å bli hjemme nå, men varmt velkommen tilbake når situasjonen har normalisert seg. Jeg er ydmyk og stolt når jeg ser hvordan vi har rigget om for å gi tjenester til innbyggerne. Skolene våre var kjapt oppe å gå for å drive hjemmeskole over nett. Takk til engasjerte og kreative lærere og ansatte i skolen som klarer å gi elevene god læring i denne tida. Det er utfordrende for barn og unge å miste møtested på skolen. Den sosiale omgangen har blitt redusert til et minimum. Jeg skjønner at det er tøft å ikke være sammen med vennene sine, og det er veldig viktig nå å huske på å hindre spredning til dem som er syke og gamle. Derfor så må vi alle tenke oss om, sånn at vi ikke er sammen mer enn noen få personer. Helsetjenestene rigges for å møte utfordringene vi står i. Jeg vil igjen takke ansatte i alle våre sektorer for ståpåvilje og engasjement for å få alt til og for å holde hjula i gang. I Sigdal er dugnadsånden stor, og det er bevist nok en gang når vi forrige uke etablerte frivilligsentral. Over 50 stykker har meldt seg for å bidra, alt fra sjåfører til telefonvenn. Jeg er stolt over innbyggerne våre som stiller seg til disposisjon nå. Nå mer enn noen gang er det viktig å handle lokalt for å berge arbeidsplasser og næringslivet i bygda vår. Det er helt avgjørende at flest mulig har en jobb å gå til, og da må vi som innbyggere støtte opp under det vi klarer. Min oppfordring er å prøve å leve som normalt som mulig i denne unormale tida. Våren er her, og det er lengre og lyse dager. Vi er heldige som har naturen rett utenfor stuedøra vår. Å gå en tur på kjente eller ukjente stier er god rekreasjon og kan gjøre dagene lettere. Og en treffer gjerne noen å slå av en prat med. Jeg ønsker dere alle en så fin påskehelg som mulig og sitter vår kjære konge. Jeg minner om at alle trenger litt ekstra vennlighet i denne tida. Sammen står vi dette, og sammen skal vi klare å komme gjennom det som ligger foran oss.